Ja, VK 2019 stig. Det så deilig å komme I gang med VK. Dette jeg gleder seg til. Men vi står jo stort sett inne på den scenen hele VK og deler premia. Ja, det jo der vi da. Det jo der vi har funnet vår plass da. Det jobben vår. Kanskje vi skulle tatt en liten tur ut og prøve noe? Ut og deltatt på ekstremsport VK? Ja, kan godt hende. Vi har talent for noe. Ikke det bedre hvis vi da kanskje... Kanskje sende noen andre? Ja, jeg har akkurat riktig mat. Undercover agent, Egil By. Vår mann. Fantastisk. Sånn bestilt. Faen gjør dere her? Som Kalle. Som Kalle. Velkommen til VK 2019. Velkommen til VK 2019. Ja, snilt. Hyggelig. Snilt. Hoksa du 2013, når vi snakket om han I Sirkus Eliassen sin ball I teltet? Come on! Vi har fikset en ball. Du tuller. Nei! Egil By, inn I en ball. Du mener jeg ikke tjokk noe før, da? Ut opplever ekstremt mot deg. Det på. Det ikke det.